någon som är färdig att ta sig om och i det. Och den kapitlen, han kunde vi byta upp på imiska matar. Han är 24 vers. Och som sagt, den sista kapitlen av hesson 6 kapitlen i Efesos brevnen. Och en uppbytning ständer ovanför her och i hese bibeln som att tar först och 4 verserna om böten och föräldrar. Och vers 5-9 om trälar och herrar. Og resten av kapitlet vers 20-24 stendes hålles, vapen og hersklæge hinna tryggvande, bardei vi vald myskorsins, amening om bøn og forbøn fyrir ötlun heilavun, og fyrir Paulus sjølvun. Jeg skal først lesa de første og 90 versene i kapitlet. Her stendes hålles, tidbøten, akte foreldre tykkere og i herren, tog det rett. Feiertøyen og møvertøyene, hette jo første bøye ved lyfte, for at her skal gengast vel, og tog hans livet lunche og i landet, og tid fedrer, ikke bøten tykkere til vrøye, Nei, fostret deg opp i tykt og anmenning herrans. Tid trealer, akti herrar tykkara etter holden vi øtta og bivan, og i øynfalde hjärsta tykkara som vær til Kristus. Ikke vi ekna tjänast då, som deg og vilja være menneskjon til vildar, men som tjänarar Kristusar, så tid av hjärsta gjerra vilja gods. Og tjäna av gåen hoa, en så tid hadde tant herran, og ikke menneskjon. Tid vidar jo at et gåa og i øyn og hver gjer skal han få atter fra herran, være han neutralor edla fralsor. Og tid herrar, gjer jeg av samme hatt vi tøyr, og lete være at høyta. Tid vidar jo at herre bæg tørra og tykkara i himmelen, og til honom ikke mannamoner. Vi skulle stekka av her og hitte på oss i versene. Vi løser ut i første versen her, tidbøten, akte for eldre tykkere og i herren, tog til rett. Etter at Paulus har skrivet om tjona leie, virskiftene mittel mann og kone i 5. kapitlet, så får Paulus nu å skrive om virskiftene mittel foreldre og bøten. Og årene grøy, tidbøten, akte foreldre tykkere. Men så legger Paulus på en av veien træt, og i herren. Og det viser oss at begge til at ta i bøttene først og herren og løyen, at det akta og i herren og herren og løyen, og genge hans er løy, ta verda lagt at akta foreldrene. Men han vil i hesne åren og trykk vi og i herren og øysene at minne av Herren Jesus sjølvan som til fullkomna fyredømme og i hver feir søgnen løyen, akta i han og kom til gjerrar ta i han var sentor. Her viser Paulus atter og sier alle samle tøyene og i øtlen hese 6 kapitlen til etter som Kristus gjør det for okken og i Herren og i Kristus og så framveis. Og i 5. kapitlet tar han ta seg om å være hverst øren undergive, så sier han, og i øyta Kristus er. Og til han tar seg om at konene skulle være mannen undergivende, så sier han, som herren. Og at mennene skulle elske konen sønner, så sier han, ans og Kristus elsker i samkommende. Og så framveis.
Han teker alltid frälsare okkara som til fullkomna fyrdømen anmenningen som han kommer vi til okkon. Og i snir Trimon første versen som vi låser, finner vi i rundt og være 4 årsikker til at bøten skulle akta foreldrene. I her versen, første verset, det stått og grøyt, tog til rett. Akta foreldre tykker og i herren, tog til rett. Det er kanskje egentlig einfalt å si, og kanskje ikke strengt, men menkan det såleis at bøten skulle lære at akta åren til selv doa er suttje årsøkene til at de skulle gjøre det. Det jo alltid for det aller beste at de skulle akta. Men selv som bøttene kan skal vekse, og hvordan det for eldrene, undantidig alltid det som vi leser om, at vi skulle alltid løye god mer enn mennesker. Neste årsøkjen til at det sampar skriften, og så endurgjøver han til som stender i de tøtjebånen, fægertøyen og mauertøyene. Det skriftmessot, som vi pleier å si. Og dette jo også den første båje som hever et lyfte visser, som den 3 årsøkjen, 4 at her kan gengas vel. 4 at her kan gengas vel. Det det beste 4 battene. Hoksa til her hva battene kunne komme seg ut i, fikk det ikke veløyinger og anmenninger fra foreldren. Og ta 4 årsøkjen hentan, som reisen ur gamla testamentet sjålande, og kanskje ikke av samme hatt og i nutja, men han teker det vi og sier, og tog hans liv av lunge og i landet noen. Hentan her utsøkning kan nok sies å være en sannløyke utan undantak. Ikke en sannløyke utan undantak. Lyttene til bøttene kan ikke alltid knytas vid hvordan landet til å komme livet. Et løyebaden kan dødje ungt. Tøtningeren må helst finnes i en større høpel, det vil si at livet til rett og i lyttene og hever temerhalt av livet til noen større mulighet av livet langere enn ta i det livet 4 litt lest og først ytla vi til noen livet. Her kan også til anker knytte det sammen vi til evige livet, et evigt liv. Og jeg kan lykke nevne et vers som stender i 4 Timotheus brevet. Her Paulus tidsjer på sammenhengen og sier, 4 Timotheus brev 4:8, Guds øyten nyttelig til alt, og hever lyfte, bæge for livet og nå og for hit og i kjemur. Og i hesson føren Guds øyten hettar at være foreldren, så i noen løyen. Og til hever også en lyfte for det livet som kommer, for det evige livet. Så stender det i 4. verset, og tid fedrar, ikke bøten tykkere til vrøye. Nei, fostre teg opp og i tykt og anmenning Herrens. Her venter så Paulus her til okkon fedrar, og sier vi okkon, ikke bøten tykkere til vrøye. Det kunne vi gjøre altså menganhatt, til dømes vi eurymelion krøvun, euneion strengløyka, og haltande at genga og finnes at være ring fyrdøme, at være hyklarer, og gjøre ta motsetta av tog som vi sier, og som vi vil ha bøttene gjøre. Nei, vi skulle fostra deg opp, som det sender her, og at 2 hatter vil nevnt her, og i tykt og anmenning Herrens. Tykt, det at lære deg opp, lære deg disiplin, at velløye og rettløye. Alt
slik som bygger torra lintis ekkjenne opp. Anmenning jeg lærer deg opp vi åren, og det kan bare være at ikke deg til, og ikke til vrøye, men til det gode. Men øysene er at djeva avbrøsler tar til i nøyot. Men legg til merkes etter her det hettar utikt og anmenning herrans. Hetta som her som Paulus så er mørstare og minne og av vise av. Så skal vi lese 4 vers, og til træler, aktig herrar tykkere etter holdt noen, vi økt og bivan, og i øynfalde hjärsta tykkere som vera Kristus. Ikke vi egna tjenest, som teg og vilja vera menneskjon til viltar, men som tjänare Kristus så tid av hjärsta gera vilja Guds och tjäna av gåon hoa, och så tid hade tant herran och inte människan. Tid vidar ju att det gåa och i ögon och kvör ger skall han få attor från herran och veri han nu trälor eller fralsor. Den som skriver till trälen så är det ju så att jag för en tjockon här att det här är trälahalt som det var här. Men det här kan öliga väl nytas till okkon människor ösende som lever här och som har ett arbete. Till en och kvann värska man eller kvinna, en och kvann arbetare kan ta detta tillsyn. Og her standa, og her som versen som jeg les, standa en tjej, egen løykar, som skulle erkjenne et arbeidsfolk. Og vi kunne stekka vi også av det. Ja, det første var jo etter at vi skulle akta herrar okkar etter holdt noen. Og så stendur vi økta og bivan. Hetta merker sjålande ikke at vi skulle genka og kropa og benchen for arbeidsgjøver okkara, men at hava viring og være til røyar at akta. Og så stender i øynfalde hjertatikkara som være Kristus, til nekka vi gjøre at være samvisk og fotler, gjøre arbeid vel, nøyda tøyina rett, og så framvegis. Og så sier han, ikke vi egna tjenest da, som teg og vilja være menneskjon til vildar. Det vil si bare gjøre tingene vel, ta i arbeidsgjøren til steder, men annars ikke, og sløsa ved tog og øron. Ikke vi egna tjenest. Men som tjenere Kristus sier han så, at heva et tjenere sinne, så tid av hjärsta gera vilja Guds. Og så sier han i vers 1 at vi skulle tjäna av gåon hoa. Hvor tog at vi gjør det anså vidt at du tant herran og ikke menneskene. Og så skulle vi legge mest til det som just Paulus alla tøyna gjør, av visa til Kristus, som langt har nevnt. Og til honom, og vi tjener som honom, som det stender her, og ikke menneskene. Vi tjener ikke menneskene. Vi kan lykke høyt på det, og det stender i denne versen, at vers 5, som verta Kristus, 6, tjener av Kristus gjera vilja Guds, og at vi tar tant herran, og som vi tar tant herran, og ikke menneskene, og fra herran. Han skal få det at fra herran. Så herren alla tøyene vi og i sin her, og så skulle vi i sin hukse om det. Jeg hukse med vers som har vi her, som sier det så vel, som Paulus sier, Kolossebraun 3:23, kvært til så gjøre det av hjärsta som for herran, og ikke for mennesker. Så sier han det her, underfodla vers her, vers 8. Tid vita jo at det gåa, og i øynekvarger skal han få attor
fra Herren. Veri han neutraler eller fralsor. Det er et omhetlig underfullt lyfte at hava vissar og i sin arbeidssteg og i sin gerandes liv. Et underfullt lyfte som begge kan tekast vi og i hesen liv, men eisene inn og i det kommande. Vi tjena og gjøre godt. Vi hese vitan at øynafer får vi til attor fra Herren. Vi får løn som er evig. Og det gjør det samme om vi er trealer eller frals, om vi er arbeidere eller arbeidsgjøvere, hvert arbeid vi enn har haft, skjønnligt eller skjønnligt, så vil Herren løn okkon fyrir til. Og så skulle vi lese vers 9, her det stender, og tid herrer, gjør jeg samme hatt vi tar, trælene eller arbeiderne, og lete være at høyta. Tid vidar jo at herre bæge torra og tikkara er i himmelen, og ikke hånden er ikke mannamåler. Kanskje vi kunne spørre hvordan det blir til at det er bare sender 8 vers om herren her, og 4 om trælen her. Men til ivelest tog at tar som og egen løykene som skulle sermerskja arbeideren, skal øysene sermerskja arbeidsgjøveren, eller herren. Tar det var samme herre, og høyest tar stjåre og arbeidsfolk, så det tar av jøvnoføte, og tar det å komme hjem til himmels. Vi det kanskje stjåren som fikk mer løn her nere, og i ferdig minne her oppe. Men eisen er godt å lese at herren er ikke mannamåner. Det kjenner vi så ikke hvordan det er, men i ødloføren er vi da jøvnoføte til det kommer til hattar. Så jeg skal lese resterna av hesten her kapitlen. Og så gjerne, være sterk i herren og i kraft veldes hansara. Lærte til kunne i ødel hersklæge gods, så til kunne være ment at standa til kunne i møte svik og alloppen djevelsens. Tog ikke okkon stendur bardagen ikke vi blå og holdt, men vi tikknenar og veltene, vi herrar hamsens og hos myskre, vi anda her ønskaparens og i himmelrommen. Færre tog i ødel hersklæge gods, så til kunne være ment at gjøre møstøv og hinn ønda det, og standa etter å ha vunnet sigur og ødlån. Standet tar gyrt om lendar tikkara vid sannløyga og letna i brinje og rattvisenar. Heve som skekvar av føten om barda i hoen og i evangelium friarens djevor. Og litt i omframt alt dette sjøl troarenar, vi hånden skulle tid, være ment å sletja atlar gløvande pøylar hins ønda. Tætje tjolm frelsonar og svør andans som årgods. Biande og i andanon, øyne og kvarja tøy, vi atlar akatlan og bøn, orvækjen og tøy, og alt tøy avhaldande, og biande fyrir øtlun hinnon høylavo. Fyrir mer vi, at mer skulle være given år, ta i lete opp munnen, så vi derve kan kunngjøre landarmal evangeliums, for hver skuld sendte på og i landsjon, at jeg skal tala vi derve om det, så som i øya tala. Men, for at ditt øysen skulle få å vite om vi skifte møyne, hva som vet vi, skal tøykikos hin elska i brauren og trykve tjenaren og i herran sier til kun alt. Han sendte jeg til kara, just for at de skulle få vite hvordan tilstendur til okkon, og for at han skal trøsta gjørst og tykkara. Frigjør være vi brørunnen, og karløyge vi trygg fra gode feir og herranon Jesus Kristi. Nøyen være vi øtlån som elsker Herre okkar Jesus Kristus, og
oforgångelig løyka. Ja, nu Paulus kommet fram imot enda noen av hesen breven. Han har løyt okkur tjøkken noen underfotlar sannløykar. Hvis vi tar lysen til i første kapitlet, visste han alle skickningarna som Kristus har givet okkur, og i øren kapitlet taler han om etter hvordan det er avur og hvordan det er nu, hvor vi okkur som tryggvande er. Og i tredje kapitlet at høytningarna som er vit, vi høyra vite likam hansara samkomna. I fjärde kapitlet hever han mynt okkur av aliva kattlun og verdia, og i femte kapitlet hever han mynt okkur av evra etterfylgjarar gods. Og eisne her i femte kapittel, og så eisne her i sakta kapittel, hever han så eisne vent seg til kvann øynstekan og i samkomne, tjun, bøten, arbeidstakarar, arbeidsgjevarar, ja öll. Og han viser okkur nå at vi, veik og mennesker, frelst og syndarar, mekna ikkje at liva livet som kristin og i eknare meie. Og til tog at vi har en så avmetliga sterskan futjinda som ger alt for å knusa alt sundur. Tjunabond, familjebond, skapa ausamir middel arbeidsfolk og arbeidsgjevarar og så framvegis. Og tog byrjar Paulus, hette sørste avsnittet vi at sier, og så gjerne, til lukka som nu vil han lukka som takka sammen om, og sier, vær stersk i herran og i kraft veltes hansara. Hette en bå, større båsåte, vær stersk, men hvordan vera vi stersk? Hver finner vi disse styrkene som skal til? Ja, hon best øynastan jeg finna, og til tja honom. Som det stendur, og i legget dente og hettar, vere stersk, og i herranon, og i kraft veldes hansara. Ta vere best vi styrke hansara, at vi vera standande. Og vi har finnet hese styrkene, eller så kraftene. Og i første kapitlet ber Paulus om at vi måtte skilja middel anna hvordan ometalige stor kraft hans og okkon som tryggva, såleis som veldige styrke hans virkar, som han visste i Kristus, ta han røste han opp fra henne deg og sette han ved høyre håndsyna og i himmelen. Paulus sier en ærestan til 4 Korintbrevet kapitel 8, vers 22, at det som var heimen og vøkt, utvalgte godser, fyrir a gjera hitt sterska til skammar. Og i 17 Korintbrevet 12, 20, sier han, og tog har vi gott med og i vøykløyka, og i rinkare viffer, og i nei, og i ætsøknon, og i engest, fyrir Kristus har skuld. Tog ta vøykur, og tog ta vøykur, i sterskor. Vi kommer att huxa akkurat nu om ett annat vers. Filippe brev 4:13. Allt i mentor och i honom som ger med stärskan. Och då säger han vi okon att här i vers 11 vi satta kapitlet lärte tykon och i ödel härsklä gods så tykon du vara menta standa tykon mot svika allopon djävulsins. Her kommer Paulus atter ved en bovon. Lærte til konoi, sier han. Lærte til konoi. Det vi som skulle være aktiv. Vi skulle lærte konoi. Til å si at vi skulle være virken og i hæson at være standande antallega. Og vi skulle lært oss i ødel herskleie gods. God til vi giver oss så ometallige nek, for det har vi da som ser i som brev noen.
Og nu, God hever nokre klæje til røyer til okkar affæroi, hersklæger, antallig hersklæger. Hvor skal det være hersklæger, eller herklæger? Hvor ikke også mer mannligt? Jo, han sier årsøkene i som versen. Så tid kunne være ment standa tikkun møter svika og allåpon djevelsins. Og legg til merkes, det ikke best allåp, det svika og allåp. Vi tar vel først åra først som heter slis allåp. Og danskene øyde til vist bakholdsangrep til sånn ovanta allåp. Lunsk, snilt, listilart allåp som djevelen leiber av vi. Og vi av kan allåpet komme. Og vi ikke ta og i øtlån hersklæven gods større vante for at vi fattla. Allåpen mång. Det kunne være en lenge liste jeg nevnt, men vi kunne nevne motløse, strongt, moralsk misktøk, skøyvar lærer og mange ånder som kunne være nevnt. Og han sier hvor at vi skulle gjøre dette, lett dere noe. Tog ikke åkken stendur bardagen, ikke vi ble holdt, men vi tikkninger og veldene, vi herrer heimsins og Jesu myskre, vi anta her ønskaperens og i himmelromnen. Tryggvande og i øyne bardaga. Bardaga noen åri bundi her, tog ikke åkken stendur bardagen, til å si, vær du frelstor, verur bardaie. Og det en personlig bardaie. En bardaie, det året ligger ulla tatt på at det manne mot manne. Og onkel skriver at han ganske teker myndene ur onkel slukon bardaie, boxing, eller gløyming, som var sera vel omtøkt ta av døvun. Bardagen ikke vi blåholdt, han ikke vi mennesker. Han ikke til dømes vi godleiser, heimspekingar, eller slik som då vel at komme vi sniltesligen prøvgrunden og møte kristendommen. Nei, hesen bardagen og i møte nekv olvarsamere futjenden, som her vera kattleier tikkninger og veldene vi herrar heimsins og Jesu myskre, vi anta her ønskaperens og i himmelrommen. Og som sagt, dette ikke mennesker. Dette ytler antar, herrar av fallnon ønklon, og annars atler øntar makter, som vera stortar av øynon fallnon ønkle, sjølvon djevelenon. Og her var så vidt ikke suttja atler hesa makter, så skulle vi være vise i at her jo alle stedene utan okkon. Og her var det ikke kunne byggva i en sånn godspattene, så kunne det bare nøyva og pyna og plava teg. Men samstundes tryggvande godspatten skulle gjøre seg velferd henta sannløykan, men skulle to ikke lete hoksaner henta rævelige futjenta teka ræje og hoksnarløy i okkara. Og vi skulle heller ikke live i øtta, fyri ytlun anton og anta her i ønskaperens og i himmelrommen. Men vi skulle være fyrisen her, eller ja. Paulus skriver til unga vinsøyn Timotheus, og i 17. Timotheus brev 2, «Lui ilt vi mer som gauer hermavur Krist Jesus», sier vi igjen.
Og så sier han det til, «Ønsken som i herstjenest og leter seg fenka og omhoksan for her som løyve, til han vil toknas honom som tog han i tjenest.» Og så for jeg kom til kapittel 6, så sier Paulus, «Færre tog og i ødel hersklæg i gods, så de kunne være mentast gjøre møstøv hinn ønta det, og standa etter at jeg var vunnet sier av ødlån.» Her stender om hinn ønta det, hva man tar være for en dævor. Ta møgnas helst vi øyn og kvann det, ta i djevelen, løyper av okken, vi så inn og svik og alloppen. Og det tidser som at hese alloppene, det kommer, man kan si, en så i bildjon, ta i vid minst vant at det løyper han av. Vi leser om Jesus, da han ble frøstaver ut i øyemørsene, så stendte det i Lukas evangelium kapitel 4, og vers 13, han vært frøstaver. Her stender, ta i djevelen hei enda atla frøsting, hva kan fra honom øyna tog, stendte. Og så fer Paulus i holdt vi at tåsa om disse hersklæene. Han sier først, i vers 14, «Stande ta gyrt lentartikkara vi sannløyga og leten i Brynjo rettvisner.» Ta han i hesten her versen og sier, bruker heter året stande. Ta taler han om å være støv og fastor, å være avvikande. Det er liksom et likla år i samband vi heter som vi tås om, og også om hersklæene. Og han nevnte trutja ferier, ikke å lette seg teke av foton, av ødlom svik og alloppen. Først sier han i vers 11, at her, være ment standa tikkun i måte svik og alloppen djevelsins, og han sier i vers 13, hinn ønta det, og standa etter at jeg har vunnet sier og ødlom. Og så her i vers 14 sier han så heter her stande. Og det er nekka vi heter støv og feste agera som vi kunne hava og få og i herran. Standet har gyrt lentartikkara vi sannløyga og letne brenner rettmessene. Det første at vi skulle være gyrt lentar. Å være gyrt lentar, til å være binda og belte seg, så ikke være som darveie ta i færre skulle være og i bardeia. Og så stender det her, ta fyrre, standet har gyrt lentartikkara vi sannløyga. Her sier så Paulus at som det første at sannløyge skal sermerske liv okkara. Paulus nevner sannløykan, eller sannløyka, flere fer og i som brev noen. Jeg skal bare nevne 3 støy. Han sier at vi skulle være sannløykan om trygg og i karløyka. Og han sier at vi skulle letja liknene av og tala sannløyka, hvor vi nesta syn. Og eisne at avvøkstor ljósins viser seg jo i atler gøsko og rettvise og i atlan sannløyka. Johannes apostol, som skriver i 3 brøv, omframt evangeliet og åpenbæringene, han sier således ut i sørste brev, noen 3 Johannes brev, vers 4, «Større glede har vi ikke enn til at jeg høyre at bøttmøyene livet i sannløykene. Livet vi i sannløykene, som heter belte, en mynte av, så være vi ikke darva og i okra antallet livet av hvordan vi tar livet vi holder sannløykene kanskje, eller vi liker, eller regner komme på skjort og i omkringsvekkene, eller så framveis, at vi er sånn uthøy som vi sier og gjør. Og så sier han øysene, og lærte noe i Brynje og rettvisner. Brynjan, hon var nok det mest tøyende til det kom til at verja kroppen. Hon var det tar mest livsnei og likamslotenar. Og en griskur søveskrivare som Polybios,
Han levde fra 220 til 118, 4 Kristus. Han kallade brynjena för hjärsta verjan. Till lästa kommer jag också om det som Salomo säger i Årstökon 4. Varva ett hjärsta tøyt framom allt och i varva ett verur, ur tog gånger löjvi ut. Och det brynja rättvisenar. Halt det visar en vers som ständer i Esaias 9:16. Det om God själva, eller om Herren, eller Jehova, att han lät se och i rättfärd som brynjo och kjolm frälsonar sette han och hötte. Ska jag säga något om att jag bara lycka visa att det verset som ständer i Esaias. Paulus säger det således om okkom, tryggvande. Han som kjente ikke synd, gjør det han til synd for i okkom, for at vi og i hånden skulle være rettvise gods. Ta vi lette hese her rettvise gods, som vi har finnet i hånden, være virkene og i livet okkara. Ver hon en omøtelig verja og i møte svik og allåpen, djevelsens. Så han sier han i vers 15, «Hev som skekvar av foten om bardeiehoen og i evangelium, frierens djevor». Søveskriveren Josefus, han skriver at skekvaner til Hermonen, ta av døven, den romerske Hermonen, tar ut og kvassa pojkar under skånen. Og det var just fyrir at de skulle være støvofaster. De skulle ikke dette, men være standard. Og det at det var bardeho, det det samme som alt at være til røyer, være fire røygaver, øyne og hver tog, be at verja og at bæra evangeliet fram. Og så sier han i vers 16, og litt omframt alt dette skjølt troarinnar, vi honom skulle tid være ment at sløtja atlar gløande pøylar hins ønta. At litta skjølt troarinnar, det at heva et ausvikaligt anlit av gode. Hevas frøstingar, motgångt, iva og alt annat som kan komma av okkon og i bardeia løfsins og i antalliga bardeianon, så skulle vi litta skjølt troarinnar. Vi kunne minne oss av mannen i evangelien som kallade Jesus, og jeg skal ikke komme inn til søvnene. Det var en fejer som ville han skulle komme og gjøre sonen fryskan, som så sier, hettar, trykve, hjelp vantrykk mine. Han ville trykve lika mye hvordan han kjente det, eller hva han fikk med seg. Og ta vid litt av hentan sjøl troarinnar, så kommer lyftet at vi skulle uttrykk være ment av sløtja atlar gløvande pøylar hins ønta. Og kanskje til rett at minne okkur av dette kjenta verset i Hebreerbrevet 11:8. Trygg er fullvissa om det som våna verur. Sannføring om det som ikke sast. Så sier han i vers 16, «Tætje kjolm frelsonar, og svør antans, som årgods». Her stender ikke tætje frelsina. Henne har vi jo som tryggva av Jesus finnes. Vi skulle i trygg teka henta kjolmen og nøyta han ut i antalliga bardianen. Paulus sier et vers i 4 Thessalonika brevet 5:8. Her sier han, men vi høyra det innom til, let jeg okkom være edru, og let en brynjo troarinnar og karløygans, og vevn frelsonar som kjolm. Så skulle vi teka kjolm, frelsonar,
og ja, takka tjålen frelsen her. Og til den her vevn frelsen her, som en vissa om et evet liv, og vi skulle takka til okkara, og som verur en tjolmor om høtt okkara, så at gløvande pøylar hins ønta ikke skulle komme og kunne reka okkon. Så sier han øysen at vi skulle takka svør antans, som årgods. Svør einaste loteren av øtlenesen herklæven gods som til anlåp, eller øysen til anlåp. Det kan også være til verje sjående, men det har vært nødt til anlåp. Og øtlene for å verje okken i antallet bardianen. Men det så løs at vi først så skulle vi lepe av vi svør i antans, som årgods. Og tog øysene så områdende vi kjenner årgods. Vi kjenner helst alle hendingene som vi sier på til Janne, ta djevelen frøsta i Jesus ut i øyemørkene. Og han frøsta han og imenskan hatt, og hver fer sværa i Jesus, som akkurat fullkomna fyrdøme, vi svør i antans, åregods, og sier vi djevelen, skrive Jeg også om kanskje vi kunne bare lykke hvorfor kunne ta sørste frøstøyngene som vi ta i djevelen for nyan og høgt fjall ved Jesus og sier alt dette skal jeg gjøre der om du vil falle nyer og tilbe meg. Ta, sier Jesus ved ham, for bort Satan, du skriver Herren godtun skal du tilbe, og hånden øyne skal du tjene, ta for djevelen fra honom. Og så stendet det omtorfotla, som vi da skal ta til dere. Og øngler kommer til hans herre, og tanto honom. Jakob, apostol, skriver i sønne brev, etter vers 4, kapittel 4, tjej, «Være du god i undergiven, men stande djevelen og i møte, så skal han flytja fra tikkun.» Og Peter sier nekka det samme, da han sier det her, i 4 Petersbrev 5, «Vær i edru, verkje, møse og med tykkere djevelen gonger som brølande leiva og leiter etter kvarjon, han får gløpt, stand i honom i møte, først og i trunne.» Så sier Paulus her, vers 18, «Biande i andanon, øyne kvarja tøy, vi atler i akadlan og bøn, orverkjen og utøy, og alt tøy avhaldande og biande, for øtlun hinon høylavo.» Bønnen som så ikke en pastor av hersklævnen, og til det et omtofullt ampo som god til giv i okken, bønnen. Og i versen nevner han 6 virkifte i samband med bønnene. Han sier at vi skulle være biande i andanon, som bia etter vilja gods, og saman vi honom, til bare da vi ante her ønskaperens og i himmelrommen meknar ikke godsbaken, baden og i eknare kraft. Vi skulle bia øyne kvarja tøy til underfullt. Vi kunne bia alltid, vi kunne færa til Herren. Han blundar og han svever ikke, og han alltid til røyer av lusta. Vi skulle bia vi atler i akadlan og bøn. Vi kunne bære alt framfor Herren. Ikke åstørst og ikke åsmått å komme til hans herre vi. Og vi skulle bia orverkjen og utøy. Vi skulle være lustande og høyre hva Herren vil heve okkon å bia fire. Og vi skulle alltid være avhaldande i bønene som det er stendt flere ærestene. Aldri gjøre pæt og halda fram av bia. Øysene fire til samme, atter og atter, til ønsker Herren. Og så sier han øysene at vi skulle bia for i øtlentommen høylav. Og til sjøen tog at øtle høyla en øylig bardeia som vi selv og så skulle vi bia fire hver en øren. Så sier Paulus at her, i vers 9, fire mer vi,
At mer skulle være given år, ta I lete opp munnen, så vi der vi kan kunngjøre landarmal evangeliums, vers 20, for hver skuld sender på I lunsjon, at jeg skal tale ved dirvi om det, så som jeg øye tale. Så jeg vet det underfullt som Paulus sier her, og hvordan skulle vi løse han? Jo, for mer vi, han var lydlaten, og han var ikke bensjen for å vikenga, at øyne han har I bruk for forbøn. Det kanskje en mangelvøre med den åkken tryggvande. Og så sier han her at han må kunne prætika evangeliet vid dirvi, han ville feien være djarver og tog som han sier, og han visste øysene hva kall og oppgave hans var. Og også det kom til, han sier at det fengehuset, vi lunsjo, om bøyne eller hver han var, sendte på I lunsjon, og likevel sier han etter, ikke en fenge. Han ber ikke om at jeg måtte be om at han ble løst ur fengehusen, men at han måtte kunne prætika evangeliet og være sendt på I lunsjon. Paulus miste ikke mal ur eksjon, høres han var I lunsjon. Og så versene vi februar kommer fremme med enda noen. Her sier så Paulus, men for at øyne skulle få vite om vi I skiftet møyne, hvordan mer var vi, skal Tychikos, sin elskede brødren og trygge tjeneren I Herren, sier det kan alt. Han sendte til tikkere, just for at de skulle få vite hvordan tilstender til åkken, og for at han skal trøste gjørst og tikkere. Tychikos, vi nevnt det er helt få affærer I brødren, særlig her, og så I kolossebrødren, og jeg mynte meg at mulig være en sånn stittle medover som ikke gjør det så ulla nekk på ur seg selv, men han får en omettelig gauan vittnesbord fra Paulus, og hvis vi skulle løse han, så sier han I versjonen at han var en elskauer brauer, han var en tryggvur tjenare, han var løyen og til røyere være sentor, og så øyne heter at han var en slukur som dotte at trøsta ånder. Og så til begge sørste versene, 23 og 24, Paulus halser samkommende som han skriver til, frigjør være ved brødrene og systrene, kunne vi si, og karløyde vi trygg fra gode og feir og Herren og Jesus Kristi. Nøye være vi øtlån som elsker Herre okkara Jesus Kristus og overfor gongeli løyka. Han omettelig underfull halsan, og han halsa I byrjan av Efesosbrevnen, vi nøkkelundet det samme vi nøye og frie, og her nevner han frien, her nevner han karløyka, her nevner han trygg, og så nevner han øysene nøyene, som så omettelige underfot. Jeg vet, jeg finner ikke. Altså etter, ja, det ser man hvis man leser Efesosbrevet, at I ørenverset I første kapittel her stender nøye ved vittekon, avbundet, og her stender nøyen ved vi ødlån. Jeg skal ikke lette noen tøytning I det, men jeg tenkte at kanskje nå til ferien tjøkken alt brevet har lyset det, så hette nøyen, hette den øyneste nøyen som kan holde dere oppe og kan hjelpe dere tjøkken alt det som vi ferder. Og så ender han vi oss ned av føreskående sin til å lenke årene «Euforgongeli løyke». Et år om evigt liv. Han viser inn I eller atter om deian og at Herren Jesus Kristus skal være vi okon og I euforgongeli løyka. Det underfullt, og det kunne vi øysene glede okon om, vi som kjenner Herren Jesus Kristus. Jeg vet at øyne hver som hever lusta, kjenner Jesus, og om ikke, så det kommet til hese nøyene som Herren Kristus hever givet okon, og tann karløykan, og tann frien som han øyer. Og det kunne vi gjøre ved at trykva av han. Vi skulle be sammen.
Gå fægir, takk for nøye tøyna i møter okkon. Takk for alt det som du giv i okkon, og eisen det som du giv i okkon i kjøkkenen Efesos brevet. Takk for amenningarna, og takk for fægir at vi kunne få løyve til at øya til eisen og i tøy bardea som vi kunne stande i og komme i. Så jeg letter ved dere tøyner henter, jeg byr for hver ønskjøkken som jeg har hørt og lusta, og letter land og folk i tøyner henter og takkje til her, tøyner døra bare navnet. Amen.